Programmet presenteres av Meglerhuset Relé, Gasco, Regina Parfumeri og Haugli Bakeri. I 2012 satt Øyvind Staveland i uthuset i hagen og jobbet med en låt i det han fikk da han vasket bilen. En låt som skulle ta Vamp til nye høyder. En låt som hun på sikt kom til å være med og splitte bandet. I 2012 bytta Vamp plateselskap fra Major Studio til Universal Records. I den sammenheng skulle Øyvind, Kalle, Torbjørn og resten av bandet dra til Færøyene med stjerneprodusent Espen Lind for å lage nye plater. Og det var et utrolig kjekt bekjennskap da med Espen og sånt, bak spakene og måten han tenkte på, hvordan han gjorde ting, hva han synes med bør de gjøre og hente ut det beste i oss. Det finnes en klang i malm og lød. Odin Staveland var med i Vamp som trommeslager og låtskriver. Han ble valgt til å synge En liten fugl, en låt som skulle bli hans gjennombrudd som vokalist. Han hadde nå fått en rolle som frontfigur i bandet til faren sin. Det er overraskende gøy det, altså. Vi har holdt på med dette en stund. Jeg har jobbet med fra jeg var rundt 14-15 år, med forskjellige ting, så jeg har jo blitt vant med det. Spennende, for det at Espen Lind var vel kjent for å ha sånn litt kommersielle vyer og sånn. Kan dette, denne kombinasjonen bli bra, liksom? Jeg hadde jo ikke trodd at Liten Fugl-plate skulle bli en sånn... Det var liksom den mest sellende CD-en i Norden på den tiden, når den kom ut i 2012. Så det gikk jo veldig bra. Men hvis jeg ser en liten fugl som fyker lavt på gylne vinger, da plukker jeg han. Liten fuglesangen betydde mye for spesielt eldre folk, hadde jeg inntrykk av. Så begynne å se liksom, sammenheng med låten og det med lindring i forhold til å miste noen og alt det der. Veldig fin greie, og det var tanken bak å lage en sånn sang også, som både hadde en puls som var lys og drev fremover, men som allikevel skulle minnes. Så det skulle både være lindring og ha en slags sånn god, brusende følelse at det er. Ting er ikke over for det om noe går galt. Ja, hvis jeg ser en liten fugl som fyker lavt på gylne vinger, da plukker jeg han ned med mine hender. Men så ble han egentlig så stor, den låten, at han overskygger alt annet vi holder på med. Det er ganske interessant. Den har gjort så mye for oss, den låten, men allikevel så må vi da være litt påpasselige. Hva gjør vi nå? Vi må på en måte, vi kan jo ikke bli værende der. Men vi skal ut, her er det mye annet å finne på. Vi var jo Nordens mest solgte artist det året, der vi selgte så mye plater og hadde så mye konserter at vi klarte ikke å rekke over det. Vi hadde 3 konserter til dagen i en periode. Vi ble jo helt tullinger av det. Det tok jo på. Tror jeg kanskje mange kjente på at de siste konsertene kunne vært droppet og litt sånne ting. For da gikk vi bare ut og pilot. Jeg tror ikke vi registrerte at vi stod på scenen en gang eller var der. Vi kunne føle det sånt, men vi leverte alt uansett.
det er så fort gjort å miste da, den der utviklingsevnen. Altså det å ta seg litt tid igjen og tenke, hva gjør vi nå? Når du får en sånn suksess, så kunne vi kjørt i 3 år til med på det fulle kulturhus. Latt være å ta pauser, men så sa vi stopp. Skulle man ha en tenkepause? Og dermed så tvinger du fram en diskusjon blant oss som sitter der. Hva ønsker vi nå? Den diskusjonen kan gå på alt fra hvem skal synge mest. Hva stil, altså hva ønsker vi å gjøre? Skal vi fortsette å spille i Oslo Spektrum, i idrettshaller? Eller vil vi gjøre det motsatte nå? Skal vi være redde for å havne opp i en elefantsjuke som på en måte gjør oss litt sånn rare og stusselige og gir oss høye skuldre? Eller skal vi gjøre sånt og så komme litt ovanpå og bestemme selv, liksom, hva vi gjør? Det gikk den store diskusjonen på. Det var stille fra Vamp våren 2014, men det var kun på overflaten. Innad i bandet foregikk det møter om Vamp skulle bestå. Når jeg og Torbjørn nå kom til Liten Fugl og etterpå, så tror jeg vi begge følte på at nå liksom, det her er endestasjonen denne gangen. Sant? Jeg følte at nå gir vi oss på topp. Det føltes det rette å gjøre der og da. Det finnes en fryd i kjøresiden. Jeg tror kanskje ikke kjemien var den beste i band og sånt. Det var liksom mye å sette fingeren på. Jeg tror tiden var inne for at det her får vi bare gi oss. Men hvis jeg ser en liten fugl som flyker lavt på gylne vinger, da plukker jeg ned med mine hender. Når du har hatt noen sånne kommersielle suksesser, så kan du fort bli fristet til å være der, liksom. Mer av det kom en mer liten fugl og sånn. Det var jo det som skjedde med bruddet vår. Og så at noen ble veldig fristet av oss å kjøre den mainstreamen. Og derfor så ble det et mannefall i 2014. Men hvis jeg ser en liten fugl som flyker lavt på gylne vinger. Jeg tenker jo at med kanskje hadde presst en sitron og sånn passelig mye da. Og som sagt, til tider berg- og dalbane i alle disse årene. Så på en måte er det utrolig at vi har holdt sammen så lenge som vi gjorde. Jeg tenker i mitt hode av og til med Beatles uten sammenligning, som da med alt det gjorde. Og de eksisterte kanskje stort sett bare som den kvartetten fra 62 til 69 etter 20 år. Og for min og Øyvind og Kalles en del, så holdt jeg på i 23 år. Så jeg tenkte noen ganger at ja, vi kunne kanskje fortsatt lengre. Vi kunne gitt oss før, men at det tidspunktet jeg tror jeg egentlig var ok, liksom, ja. Så kanskje synger du en sang om himmelrik og fjerne land, om smale smø og vilden vei, om trygge havn og. Så det ble en setting hvor vi faktisk satt oss ned og gjorde et oppgjør på navnet. Så det kunne like gjerne vært Torbjørn og meg, så kanskje tok Vamp videre. Men det endte med Øyvind da til slutt, og jeg er glad for det. Jeg tror Øyvind er den som er Vamp, og jeg tror han ønsker å være Vamp. Og har egentlig skapt mye Vamp, og han har lagt mye fint, han har stått på og gjort, han har boket sin, han har hatt sin rolle i plateselskapet. Han har tatt rundene gjerne på presse og sånt, og vært en person som har utad, har liksom representert Vamp. Og jeg tenker at meg og Torbjørn har vært veldig fornøyd med at han har gjort den rollen der, for ingen av oss synes det er gøy. Vi er dårlige på det. Øyvind viste seg å bli ganske flinke på det. Så det føltes rett da at han skulle ha Vamp videre og sånt. Jeg tenker, nå kunne jo Vamp bli litt lagt ned. Det var liksom, for meg så hadde det vært helt greit. Jeg tror kanskje
det hadde vært greia stor for en periode, men Øyvind kjører på her og har fått det til nok en gang. Torbjørn jo veldig dyktig og allsidig, og han har også masse ideer når det gjelder arrangement av låter. Til selv de som han ikke har liksom skrevet selv, så har han... Han er ganske visionær når det gjelder musikken. Og, men Kalle også, han jo faktisk en av de som har levert mange av hitene til Vamp. Det jo Kalle som har levert. Og han også jo voldsomt idérike. Og det jo både folk du er glad i og har opplevd mye sammen med, og som har tilført mye og vært en viktig del av historien. Og at vi fikk komme så langt i det hele tatt. Så... Men sånt, jeg tenkte, det jo ikke en unik arbeidsplass å spille et orkester eller spille med Vamp. Sånt det jo på alle arbeidsplasser. Noen velger å slutte, og noen må gå fordi at det skjer forandringer. Jeg veldig glad for at vi gjorde det. Jeg veldig glad for at det ble et brudd, og at folk fikk på en måte søke ut selv og gjøre nye ting. Og at vi begynte helt fra bånd igjen, liksom, tenker jeg. Vi fortsatte jo å spille en del av de sangene som... Vi vet folk betaler billetten for å høre. Det skal vi jo gjøre. Vi må ha respekt for publikum. Men samtidig så begynte vi på noe nytt. Og forhåpentligvis uten å miste for mange da, på veien. Det viktigste var at vi ikke mistet oss selv. Det er på en måte en del av identiteten min. Jeg har vært liksom nesten en mannsalder. Jeg har opplevd så mye. Og det startet på et eller annet tidspunkt der jeg allerede drev med andre ting og tenkte at jeg får spilt med den og den, og jeg spilte en ny studio, men kommer aldri til å være med på noe prosjekt selv, der vi er liksom i toppskiktet. Men så skjedde det, og vi har hatt sykt mye flotte opplevelser og konserter, og sett deler av Norge som vi aldri ville få sett ellers. Og jeg vil si at vi stort sett har hatt det veldig gøy, men vi har jo holdt på så lenge noen av oss, og så det har jo vært opp og ned i perioder der en synes det er helt fint når det snakker om en fri periode, og så har det vært andre perioder igjen der det har vært helt legendarisk. Du noen ganger skal ut på en månedsturné når du spiller hver dag, og så lurer du på kan dette gå bra, tenk om du blir syk eller et eller annet, og så ender det ofte opp at du kommer hjem etter en måned og er mer påskrudd og opplagt. Ja, nei. Det har vært et lite eventyr, ja. Så takknemlig jeg for å ha vært med på, på dette. Jeg følte en lettelse, jeg. Nå vet jeg hva jeg skal forholde meg til, liksom. Og sånt. Og det blir mitt liv. Det blir å skape noe annet. Et år senere så var vi i gang med et band, Blessed. Gjort andre ting. Jeg har fått vært mer hjemme, ikke minst. For når jeg tenker på det, så var det jo et rått res. Hva Vamp er for meg? Jeg må jo si det at jeg må jo tenke på det som et privilegium, da, sant? Det er sikkert mange som drømmer om å ha opplevd en sånn situasjon og sånne ting. Det skal jeg jo være ydmyk overfor, altså. Det er helt klart. Jeg må ikke stå der og klage på noe som noe vis når det gjelder de tingene der, sant? Det kan jeg ikke. Jeg kan alltid finne ting å sette fingeren på, da, sant? Det kunne vært bedre, sant? Det ene og det andre. Men jeg er så heldig jeg har vært, så har liksom fått med meg alt dette. Spilt for fulle hus liksom i årsvis. Delt på utgiftene i starten. Ja, der vi reiste til Bergen liksom og sånt, og delte på knappene liksom. Hva sitter vi igjen her? Vi må betale for dieselen og sånt. Der har vi noe, ja nei, vi drikker opp resten av hyra liksom. Det er på det nivået, sant? Og da var det ikke snakk om å drikke mye heller. Så, nei, det har vært en reise utvilsomt fra ingenting, men musikken, kvaliteten har vært med hele veien, sant?
Øyvind Staveland og Vamp gikk videre, uten Kalle og Torbjørn. Det ble et følelsesladet farvel. Men så er det nå en gang sånn at når noen forsvinner, så gir det plass til nye eller gamle medlemmer. Så plutselig så kommer Jan Ingvar tilbake, ikke sant? Jeg ringer til han, så selvfølgelig kommer jeg til å bli ringet. Det var jo hovedinstrumentet vårt. Vi drog oss på ryggen og gjorde ikke det grann. Han bønna om meg og han hansemann. Graset var meg grønt og himmelen blå. Med pittesmå skyer som knapt kunne gå. Så klart det var veldig blandede følelser. Alt fra at det var litt trist på en måte, men også en stor lykke. Når vi tok den stoppen, så var ikke alle mulighetene der. Da var det mer sånn, jeg har lyst, jeg synes vi skal gjøre sånt. Og noen hadde liksom helt andre tanker om hvordan dette her skulle være. Men plutselig så lå alt åpent for oss igjen, som det gjorde i 1991. Kjetil Dalland ble ny bassist, og Lars-Erik Støle kom inn på tangenter. Men mest overraskende var kanskje gitaristen i det nye Vamp. Du ser på Torbjørn, den fantastiske gitaristen og strenge musikanten vi hadde i han. Så er det jo første tanken om hvem kan ta over de oppgavene. Og da er det jo fort gjort å tenke litt om tradisjonelt i sammenhengen der, at det finner en som ligger ned på han. Det er jo kanskje ikke de tingene du skal gjøre. Da skal du kanskje gjøre noe annet. Hvis du har en tanke om å lete litt videre, så var jo Bjørn Berg en helt annen type gitarrist. Da fikk vi stabilisert igjen, sant? Vi fikk kanskje publikum litt nysgjerrig på den sammensetningen nå, altså den konstellasjonen med Bjørn. Og nå har vi alle muligheter plutselig. Programmet presenteres av Meglerhuset Relé, Gasco, Regina Parfumeri og Hauglie Bakeri.